Hei hei, jeg Mari Maurstad, jeg skuespiller på Nationaltheatret. Jeg startet som skuespiller da jeg var 6 år. Min far, Alfred, og min bror, Toralf, skuespillere, så det var ikke noe valg. Jeg jobbet litt grann som pleiemedhjelper på et sykehjem. Sånn at det å gjøre ting bra for andre mennesker, det synes jeg fint. Men samtidig så jeg jo en kreativ person. Sånn at, og jeg holdt jo på med disse gamle, med mine kreative ting. Kledde dem ut, klippet håret deres og sånn. Du vet jo, det gikk jo til helvete. Så jeg tror at da måtte jeg finne på noe som også var kreativt. Jeg har alltid tenkt på helse. Jeg har alltid trent, alltid spist greit. Men det klart at nå begynner jeg å bli eldre. Sånn at jeg må være mer forsiktig med å bare gønne på. Jeg er nødt til å hvile. Det gjør jeg fortsatt ikke. Så det er noe jeg faktisk må jobbe med, å hvile. For jeg synes det er så gøy å gjøre forskjellige ting. Men jeg blir sliten av det, veldig sliten av det altså. Jeg hørte om 1,6 millioner klubben på en måte som gjorde at jeg ikke husker det. Men jeg husker det var veldig positivt. Det kan vel ha vært at det var Gerd som snakket med meg om det. Men jeg såpass gammel at hodet begynner å svikte. Jeg tror det viktig å snakke om kvinners helse, fordi, spesielt blant kvinner, fordi det lettere å åpne seg for kvinner. Og ofte så er det litt tabu rundt forskjellige ting. Jeg har for eksempel tatt en operasjon som heter TVT, som en operasjon hvis du har urinlekkasje. Og det jo liksom ikke sånn, hei, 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 jeg skal fortelle dere noe gøy, jeg har urinlekkasje. Sånn at det en fortrolighet mellom kvinner. Og i 1,6 millioner klubben så får man jo også veiledning av profesjonelle mennesker, eller så folk holder foredrag, så man lærer veldig mye om akkurat sånne ting som kvinnerelatert. Når man snakker om å være en sterk kvinne, så mener jeg at det en blanding av å være sterk og tørre å være svak. Og også ta vare på og vise frem de svake sidene. Det også å være en sterk kvinne. Da må jeg bare få lov til å gratulere med 10-årsjubileet til 1,6 millioner klubben! Yay! Klubben i våre hjerter!